Er du lei av Ytternamdalen? Vil du reise vekk, men ikke være så langt? Kom til Grong kommune. Vi har blå bruer. Sentrumen våres heter Medjo. Medjo. All kulingene er på GK Underground. Ungdomsklubben. Her kan du henge på stasjon. Et slags i Namsing. Eller plag innvandrerne. Det gror i Grong.